Hvem ligger ned på nå? Dette her er namsmannen, en av de som jobber der. Kjøsvold heter han. Når namsmannen lot Terje Haaland, som jeg skal møte i lagmannsretten i september, når de lot han konvertere arresten over til en utleggsforretning dagen før arresten skulle behandles i retten, da sendte jeg de en klage. 6. mai, når jeg mottog kjennelsen, hvor blant annet klientkontoen var løftet ut av arrest, dommeren skrev at han ikke tillot at den ble tatt i arrest. Når jeg fikk lest gjennom den kjennelsen, så videre sendte jeg den til namsmannen, og viste til de her momentene hvor de sto, og ba om at også de gjorde om denne utleggsforretningen, sånn at klientkontoen ble fristilt. 7. mai i går snakket jeg med Kjøsvold, og han kunne fortelle meg at han hadde brukt hele dagen på å behandle denne klagen min. Men han sa jeg må innrømme at jeg ikke har lest kjennelsen på 27 sider. Så han hadde altså brukt hele dagen på å behandle klagen min, og all den tid dommeren hadde brukt 27 sider på å behandle arresten. Og arresten til bostyret var, arrestbegjæringen var nesten identisk med arrestbegjæringen til Terje Haaland. Og at han hadde fått konvertert den til en utleggsforretning, det betydde jo ingenting for grunnlag i det. Det var jo akkurat det samme grunnlag allikevel. Så når dommeren behandlet arresten, arrestbegjæringen til bostyret med 27 sider en kjennelse, og endte opp med å fristille klientkontoen, så synes jeg det var utrolig merkelig at namsmannen ikke skulle hensynta kjennelsen i det hele tatt i sin behandling av min klage. Så de hadde jo sørget for at jeg ikke kunne fått behandlet han som en arrest, med at de gjorde han om til en utleggsforretning, og noe hensyn tok de altså ikke kjennelsen når de behandlet min klage på dette her. Men ok, han fortalte i går at han hadde sendt det til tingretten. Jeg var på tingretten i dag tidlig, ringte de, og fikk høre at de ikke hadde mottatt noe. Jeg dro ned til politistasjonen. Jeg visste ikke at min saksbehandler var full av stjerner, men han var nok ikke der. Og de kunne ikke bekrefte annet enn at brevet var produsert og muligens sendt. Jeg fulgte opp med tingretten senere på dagen. De hadde fremdeles ikke mottatt noen ting. Jeg ringte namsmannen og fikk vite at Kjøsvold var opptatt ut dagen. Vennligst prøv igjen i morgen. Så der har du altså en så enkel sak som å følge opp om de greier å løsrive denne klientkontoen. Det viser seg å være veldig vanskelig. Den ene parten har sendt, den andre har ikke mottatt, så det er ingen som har et ansvar for det. Og i mellomtida så går tida. Og jeg står der uten midler til å engasjere advokat for å kunne forberede ankesaken. Og borte i Oslo så sitter en flokk advokater og forbereder for harde livet, for å kunne sable meg ned hvis jeg på mirakuløst vis skulle klare å innfinne meg i lagmannsretten i begynnelsen av september. Så det er noe så. Det bildet her, det ligger på SoundCloud. Så det ligger ute på værsveven. Setter pris på dere som liker og deler. Jeg synes det er flott at flere får med seg dette her. Og poenget er jo ikke å fokusere på galskapen i mitt liv. Poenget er å få fram galskapen i det systemet vi holder i livet gjennom skattepengene våre. Det er enorme ressurser som går inn i dette sluket, og jeg må si at jeg ikke er veldig imponert over alt som kom ut derfra. Helt sikkert mye bra som gjøres, men jeg er ikke alene om å gjøre noen erfaringer om at systemet har en del forbedringspotensialet. Men det var noe det. Lik del om du er inne på Facebook. Følg gjerne siden om du er på YouTube. Subscribe. Abonner gjerne på kanalen. Det hadde vært stas. Så det. Vi snakkes. Ha det bra.